Jo mer børstestrålene på tannbørsten beveger seg, jo bedre pusser de. Så bruk heller en elektrisk tannbørste fra Oral-B. Den angriper plakken med flere børstebevegelser enn en manuell tannbørste. Den fjerner opp til 100% mer plakk og garanterer et bedre tannlegebesøk. Det varemerket for elektriske tannbørster som flest tannleger over hele verden selv bruker.